Jo, så langt har det vært fint, så det jo nå hovedmålet kommer, men det var en fantastisk dag I går, så jeg tror det fortsetter inn I dagen I dag. Så ut og funker ganske fint I går, så kjører vi på det samme. Hvorfor kjører dere bare to opp, da? Nei, altså, det jo en sånn for å utsjekke, egentlig. Det dumt å kjøre 50 her, og bruke seg helt opp for renner og sånn. Det finnes en mellomting, da. 4, 6. Nei, men har det klart, så har det klart. Det ofte en korrelasjon mellom at når de gjør det bra på image, så gjør de det bra I bakken? Ja, det det mest sannsynlig. Men det ikke når vi har gjort noe store vitenskap ut av det, altså. Men det mulig å komplisere det her, hvis du vil det. Konkurransen I dag blir veldig spennende. Det mange som kommer til å kjempe om seieren, så jeg tror jeg må ta ut min beste hopp for å få til. Jeg skal være med oppi der og gi hjelp, så ja, det positivt, men jævlig spennende. Go away, people!